Ja, jeg skal benytte anledningen til å stille Marius Reikerås et spørsmål om fylkesnemndene. Og det går på det at jeg, i henhold til barnevernsloven 7-2 litra A, så skal hver fylkesnemnd bestå av en eller flere ledere som fyller kravene til dommere. Og jeg fikk beskjed fra fylkesnemndsleder Eli Volkmar om at domstolsloven paragraf 60 ikke gjelder for fylkesnemndsledere. Det er den som omhandler dommerforsikring. Men nå vet vi jo at fylkesnemnden er et forvaltningsorgan som er underlagt departementet. Så mitt spørsmål, det er hvor står det egentlig at domstolsloven paragraf 60 ikke skal gjelde for fylkesnemndsledere? Det spørsmålet stilte jeg til fylkesnemndsleder Eli Volkmar, men det har hun ikke klokelig unnlatt å svare på. Jeg har fått oppgitt at det har stått i et rundskriv fra departementet, men er det opp til departementet å bestemme det? Og jeg mener at dommerforsikring, altså domstolsloven 60, også må gjelde for alle som har dømmende myndighet, også da de som sitter i fylkesnemnda. Og jeg vil gjerne høre Marius Reikerås syn på dette. Ja, det er et veldig interessant spørsmål, det. Jeg skal ikke legge skjul på at jeg begynner å nærme meg som menneskerettsnerd. Så jeg føler i hvert fall det selv. Så når jeg driver med jus, så tenker jeg kun menneskerettigheter. Jeg har blåst i den norske loven. Det skulle kommet litt bedre fram i dag også i Høyesterett, synes jeg da, men, og det er det at du har denne EMK artikkel 6 som var til behandling i Høyesterett i dag. Den er en såkalt autonom bestemmelse, og det betyr at det er hvordan menneskerettighetsdomstolen tolker den som er avgjørende. Og det betyr at hvordan de tolker den, det skal da norske domstoler legge til grunn. Og det er et veldig interessant spørsmål, både i forhold til domforsikringssaken, men også i forhold til dette med fylkesnemnder. Fordi at hvis, nå er jo denne fylkesnemnds problemstillingen en del av noen saker nede i Strasbourg, så det får vi svar på der nede om, ikke så alt for lenge. Men det er altså slik at dersom staten mener at fylkesnemnden er et forvaltningsorgan, så trenger jo ikke og et forvaltningsorgan består da av medlemmer som kan fatte vedtak, men ikke dommer. Så trenger ikke fylkesnemnda dommerforsikringer, for det er ikke dommere. Men da bryter de menneskerettskonvensjonens artikkel 6, for det er kun dommere som kan gripe inn og ta barna fra deg, for å si det sånn. Det kan ikke forvaltningsmedlemmer gjøre. Så hvis de på den ene siden sier at fylkesnemnda er et forvaltningsorgan, så strider det mot artikkel 6, fordi at forvaltningsmedlemmer kan ikke fatte inngripende vedtak som griper inn i menneskerettighetene. Men hvis de da på den andre siden sier at de er et domstolsorgan, som da har kompetanse i henhold til menneskerettighetene og fatte inngrep som griper inn i menneskerettighetene, så må fylkesnemndas medlemmer avgi dommerforsikring. For det står nemlig i domstolsloven at alle dommere skal avgi domstolsforsikring. Og det er ikke noe unntak for fylkesnemndas medlemmer. Så uansett hvordan du snur og vender på den problemstillingen, så møter de seg selv delvis i døra ved at de nå, sånn som praksis er i dag, driver og fatter forvaltningsvedtak. For det er jo alltid et vedtak som er slutningen i fylkesnemndas sine avgjørelser. Og hvor de da på den ene siden sier at vi trenger ikke domforsikring for vi er et forvaltningsvedtak, men på den andre siden så sier de at vi har kompetanse til å gripe inn i menneskerettighetene, men det kan de ikke gjøre uten å være en domstol. For det er kun, og det er veldig viktig, det er kun domstoler som kan fatte avgjørelser som griper inn i menneskerettighetene. Det kan altså ikke forvaltningsorganet gjøre. Da må de i så fall være tilfredsstille kraven til å være en domstol. Og da kommer du inn i dommerforsikringsloven, eller domstolsloven paragraf 60, som sier at alle dommere skal ha dommerforsikring. Så mitt svar på det er at de må velge, enten så må de være et menneskerettsorgan, og da må de tilfredsstille kravene til å være en domstol, og da skal de avgi dommerforsikring etter norsk lov. Eller så må de forholde seg til at de er et forvaltningsorgan, da kan de i beste fall fatte kanskje rådgivende uttalelser,
og så må de sende det til tingretten for vurdering. Ja. De har da ikke kompetanse til å gripe inn i menneskerettighetene som førstelinjeorgan. Det vil være helt utenkelig. Og dette er jo noe som menneskerettighetsdomstolen har, de har til og med ringt meg dette, for det synes de er veldig interessant. Og det er klart at jeg tror at menneskerettighetsdomstolen kommer til i løpet av neste år til å slå fast at fylkesnemnda er en et lovstridig organ. Og da har vi en ny dom, da har vi en ny sånn, bare enda mer juicy dommerforsikring, skal man ha sagt. Da har vi slått fast at menneskerettighetsdomstolen har konkludert med at det er et lovstridig domsorgan. Da må du helt tilbake til 1992 og renske opp i alle de avgjørelser som er siden dette ble avgjort. Det her vil jo også få... Cecilie først... Det er en veldig interessant problem, men det er ingen tvil om at uansett hvordan du snur og vender på dette fylkesnemnda, så møter de seg selv i døra. Men skal de drive og fortsette å gripe inn i menneskerettighetene, så må de i hvert fall avgi domforsikring. Det er det ingen tvil om. Marius, jeg har bare ett lite tilleggsspørsmål, og det er det at min sak om fortsatt nullsamvær med datteren min, den kommer opp på fylkesnemnda nå i slutten av august. Og jeg vet jo at fylkesnemnda ikke er et godkjent tribunal, at de ikke har rett til å fatte avgjørelser som gjelder menneskerettighetene, men hva kan jeg gjøre nå praktisk nå for å unngå enda et vedtak da, som griper inn i mine og min datters menneskerettigheter på en veldig negativ måte. Hva? Det er ikke umulig. Det er ikke umulig at menneskerettighetsdomstolen sier at de godtar at fylkesnemnda er tribunal, men dersom de godtar det, så må de følge de vanlige reglene til offentlighet, til offentlige avsigelser, til kontradiksjon, altså alle disse reglene som følger av vanlig domspraksis. Men i din sak så må du jo argumentere med på samme... Altså du må jo, den saken som har vært i Høyesterett å høre på i dag har jo stor betydning for din sak i forhold til nettopp utfall både i forhold til fylkesnemnda og i forhold til tingretten hvor du har fått dine saker berørt. Når du nå skal opp i retten igjen angående dette med samvær, så må du kjøre mye hardere på dette med brudd på EMK artikkel 8 som gjelder for retten til respekt for familieliv. Og det er der nøkkelen etter min mening ligger i din sak, så må du kreve gjenforening, og da må du bruke fylkesnemnda. Så, men det er jo ingen tvil om at, og det er jo det som er så tragisk, at man har nærmest en etablert praksis i Norge om at dersom man blir fratatt barnet sitt, eller barna sine, så er det tilnærmet umulig å reparere prosessen. Og der synder jo Norge grov, fordi der har du det statlige skjønnet i Norge, hvor på en måte staten er den perfekte omsorgspersonen, mens menneskerettighetsdomstolen sier at de biologiske prinsippene er det gjeldende, og at tilbakeføring skal finne skje så fort som mulig, altså så fort forholdene tillater. Men der syndes jo stort også innenfor advokatstanden etter min skjønn, at man ikke tar tak i de prinsippene som menneskerettighetsdomstolen har sagt, og så bruker de for det det er verdt, og så går man inn i denne såkalte statsfella, hvor man blir nærmest dratt inn i en sånn konkurranse om skjønn, ikke sant? Og der vinner staten alltid. Og det er klart, det er bare å se på statistikken, det er 94% som... Og det var en som sa at i trygderetten så vinner staten i 88% av sakene, sånn at det er klart at kjører man saken på statens premisser, så taper man stort sett hver gang. Og det er jo det dessverre alt for mange har gjort. Det er jo derfor det er veldig viktig at vi bruker sånne som den saken er, til å demonstrere overfor rettsmyndighetene at vi aksepterer ikke at dette forekommer nå uten at folk faktisk får være med å drive en slags kritisk granskning av hva som skjer. Og derfor er det veldig viktig at vi gir det signalet vi gjør i dag. Fordi at jeg tror det forplanter seg videre. Og det er klart at den katastrofen som domstolsadministrasjonen har kommet ut for nå, og det tillitsraset som de har måttet oppleve, det må jo nødvendigvis medføre at de må skjerpe seg, og det må jo forplante seg videre i systemet. Så det er jo det viktigste oppgaven vi kan gjøre nå, å drive en slags sånn folkelig granskning av systemet.